God morgen. I dag så er jeg i Geneva, og det er en ganske grå dag. Det er ikke unormalt for denne årstiden. På høsten så skaper sjøen en meteorologisk effekt som gjør at det veldig ofte legger seg et lag med skyer og tåke over byen. Og utover høsten så kommer det bare til å bli gråere og gråere. Jeg har et par ting som jeg skal gjøre i dag, så jeg tenkte at jeg rett og slett kan ta med meg kameraet og lage en liten vlogg i dag. Men først, la oss finne noe å spise. Først litt lunsj. Et av mine favorittsteder for lunsj i byen ligger her, på et sted som heter Banc de Paquis. Som utlending i dette landet, så er man selvsagt nysgjerrig på hvor de lokale går for å spise lunsj. Man vil jo ikke gå i en turistfelle hver gang. Banc de Paquis er et typisk sted hvor lokale spiser lunsj. Her serverer de et rikt utvalg av matretter fra regionen. Og bestiller man en dagens meny, så blir man aldri skuffet. Men man må være obs på fuglene, som står klar til å stjele maten din. Det var en kjempegod lunsj. Nå er det på tide med litt dessert. Det er herlig å bo i et land hvor det nærmest er en selvfølge at man skal ha dessert etter lunsj. I Norge kan man kanskje spise dessert etter middag ved spesielle anledninger. Men i den franske kulturen vet man å nyte livet. Dessert etter lunsj er ikke unormalt. Det her er livsfarlig. Det her er en croissant med cookie dough. Selvfølgelig flokker fuglene seg rundt meg. Bare venter på at jeg skal søle litt croissant på bakken. Det her er så utrolig godt. Men det er definitivt ikke noe du kan spise hver dag. Så da har vi fått i oss lunsj og dessert. Det neste jeg skal fikse, det er en ny bok. Jeg har behov for litt påfyll i bokhyllen hjemme, så da kan vi ta turen til en bokbutikk. Jeg har på senere tid begynt å lese mer og mer franske bøker. Det skjer nok naturlig etter hvert som jeg forstår mer og mer av språket. Jeg synes det er gøy å endelig kunne begynne å gå til de lokale bokhandlerne, fremfor å bestille norske eller engelske bøker online. Det er fortsatt en lang vei å gå før jeg kan lese hva som helst her inne. Men ved å lese om ting som interesserer, så kan jeg forstå ganske mye. Så her er boka jeg endte opp med å kjøpe. Den handler om en tysk Formel 1-fører. Det kan hende at du allerede har hørt om han. Bøker i Sveits er ikke billig. Denne boken kostet nesten 38 frank, som blir ca. 470 norske kroner. Så bøker er luksusvare her i Sveits. Det neste jeg skal fikse nå, det er å klippe håret mitt. Som du ser, så begynner håret mitt å bli litt langt. Så da er det bare en ting å gjøre. Da må man gå til frisøren og klippe seg. Frisøren jeg går til er ikke så veldig langt unna bokbutikken. Det er bare en kort spasertur på ca. 15 minutter langs elva. Jeg har hatt veldig flaks med frisøren jeg bruker. Han er nemlig ikke bare frisør, men også fransklærer. Og de kundene han har som er utlendinger, er hjertelig velkommen til å øve på å snakke mens de klipper seg hos han. Jeg må bare vente utenfor et par minutter før jeg går inn. Jeg kom nemlig 10 minutter før tiden. Sveitserne har jo rykte på seg for å være veldig punktlige og effektive. Så det er litt gøy å vise dem hvor standarden egentlig skal ligge. For jeg tror vi er hakket mer effektive og punktlige i Norge. En sveitser møter ofte opp 5 minutter før avtalt tid. Men i Norge er det ikke uvanlig å møte opp 10 minutter før avtalt tid.
Så der er vi litt like sveitserne, men ikke litt bedre. Det kan selvsagt være en sannhet med litt modifikasjon. Vi nordmenn er ikke helt perfekte når det kommer til punktlighet. Men jeg vil faktisk tørre påstå at vi er punktligere enn i Sveits. Da er jeg ferdig hos frisøren. Ferdig å klippe meg. Det å gå til frisør i Sveits er ikke spesielt billig som med alt annet her i Sveits. I dag så betalte jeg 60 frank for hårklippen, men frisøren jeg går til, jeg tror ikke han er spesielt billig heller. Jeg tror nok han er kanskje av de dyrere alternativene når man ser etter en herreklipp i Geneva. Og jeg vil tro at det er mye dyrere for damer å gå til frisør. En dameklipp er jo som oftest ganske mye dyrere enn en herreklipp. Frisøren som jeg går til, han skal for øvrig pensjonere seg om 2 uker. Fint for han, ikke så fint for meg. Det betyr jo at jeg er nødt til å finne meg en ny frisør her i Geneva. Når jeg har funnet noe som fungerer, så vil jeg helst bare at det skal være sånn. Men det er klart, han skal få lov til å pensjonere seg. Det hadde jeg også gjort hvis jeg hadde kunnet. Men det er kanskje litt tidlig ennå. Men heldigvis så rakk jeg en siste klipp før han gikk av med pensjon. Så det var jo bra i det minste. Jeg er ferdig med mitt for i dag, så dagens video er slutt. Tusen takk for at du har sett på, så ses vi i en ny video snart. Ha det bra!